Jeg heter Kaja, og jeg skal lære dere saldodansen. Vi har delt den opp i tre deler, og nå kommer første del. Vi begynner med samlet bein, hendene inn til kroppen, og så skal vi lave en halvsirkel med høyre arm, mens beinet går ut. Så vi går ut, inn, og så gjør vi sammen med venstre. Ut, inn. Og så skal vi lave en stor sirkel, og så gjør vi tegnet for venner, for de synger venner. Venner. Og så synger de at vi skal drikke boblebrus. Da tar vi høyre bein og venstre arm, drikke boblebrus. Så det er liksom en kopp som vi holder. Og så sier de kontoen full av flus. Vi har så sykt mye penger, så vi kaster ut penger. Kontoen full av flus. Så steger vi ut til venstre. Penger her og peker. Penger der. Penger, kaster penger. Trykt i Saldos palass, så vi tegner et hus. Og så er det penger er på plass. Så vi låser akkurat som pengene inne med en X. Så det er del 1. Del 2. Da har vi stoppet her med hendene i kryss. Og da skal vi begynne på refrenget. Og da kommer det en sånn BOM-lyd. Og da går armene opp, så det blir BOM. Og så er det OH, høyre hånd og så venstre hånd. Ta en mynter, da har vi masse penger i hendene. Så sier vi oh, oh. Og så la den vandre. Så vi deler akkurat som ut penger. Oh, oh. Inn på konto, vi stuper inn på kontoen. Oh, oh. Og så er det bokse opp, bokse opp, bokse ned, bokse ned. Og så er det flossing. Og da er det krølla hale. Den går ganske fort, så man må gjøre krølla hale. Så synger de dollar glis. Da tegner vi akkurat som vi er en gris. Så vi gjør dollar glis. Så venstre beinet går samtidig som høyre arm og motsatt. Dollar glis. Så skal vi erte. Næ, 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 næ. Da går vi frem, og så erter vi bakover igjen. Erte, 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 erte. Og så sier de sparegris. Da går vi opp. Og så er vi ned, og da er vi en sparegris. Opp igjen, og så er det saldo som viser vei. Da går vi høyre, venstre, høyre. 1 pluss 1, lett 2. Kryss, altså boks, boks. Og så hopper vi ut i en stor X. To tomler opp for saldo. Det er refrenget. Del 3. Del 2 så avslutter vi i en stor X. Og del 3, den er veldig lik del 1, men det er noen få endringer. Så vi begynner på begynnelsen. Da tar vi høyre, venstre, stor sirkel. Men nå synger de ikke venner, de synger spøkelse. Så da tegner vi akkurat som ned omrisset at vi er et spøkelse. Så høyre, venstre. Og så synger de ikke drikke boblebrus, men de synger noe annet. Så da tar vi bare hånda frem i stedet for som en kopp. Så vi tar bare hånda frem. Frem, og så skal vi riste på hendene og gå bakover. Riste, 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 riste. Og så kommer det samme som i sted. Da peker vi. Penger her. Penger der. Penger trygt i Saldos palass, som et hus. Penger er på plass. Så kommer refrenget igjen. Da kommer den samme lyden. Boom. Boom. Oh, oh. Ta en mynter, masse penger igjen. Oh, oh. Deler vi ut. Dele, dele. La den vandre. Oh, oh. Stuper inn på konto. Oh, oh. Og så er det bokse, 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 bokse. Så skal vi flosse igjen. Krølla, hale. Dollar, glis. Erte, erte, gå frem. Erte, erte, gå bak. Stupe ned som en sparegris. Opp igjen. Saldo viser vei. 1 pluss 1 er 2. 2 tomler opp for saldo. Og nå må vi hoppe rett inn i flossedelen igjen. Det er litt vanskelig å gå helt fra her oppe til her nede. Så vi må bare være litt raske. Da hopper vi krølla hale. Dollar glis. Denne delen kan vi nå. Erte, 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 erte. Ned som en sparegris. Opp igjen. Saldo viser vei. 1 pluss 1, lett 2. 2 tomler opp for saldo.
så er vi ferdig. Woo!